skal holde et kurs her som heter Salg I butikk. Mm. Kan du fortelle litt hva det går ut på? Ja. Det delt I tre. Det ene å få folk inn I butikken din. Det andre å, når de kommer til butikken din, at de faktisk synes det bra det de ser, opplever. Og det tredje og viktigste det da som skjer I butikken, som salg I butikken. Der kommer vi til å ha hovedfokuset. Og hva tenker du hovedforskjellene på salg generelt og dette med salg I butikk? Hovedforskjellen ofte at de som står I butikk mer vant til at folk kommer til butikken. Du må altså ikke lete etter såkalt kalde kunder, eller kalde prospekt som det heter på fagspråket. De kommer til butikken, de ser ofte varer utstilt, en del tror de vet alt, og det da være passe pågående, men ikke for pågående, stille spørsmål, men ikke for mange, det hemmeligheten å være dyktig I butikk som selger. Og så har jeg hørt rykter om at du har kurset en del folk I akkurat dette temaet. Ja. Jeg så heldig at jeg har fått lov å trene en rekke butikksjefer og ansatte på Sandvika Storsenter, som jo Norges aller største senter. Og det klart erfaring derfra tar jeg med meg, samt med alle de andre som jeg også har trent. Hva kan jeg forvente da som et resultat av å gå dette kurset? Kanskje det aller viktigste at du, og ikke minst spesielt de ansatte I butikken, vil føle seg tryggere I rollen. For en del ansatte I butikk, de villige til å bare stå og ta imot. De står ved kassa, de venter, kunden kommer bort, stiller lite spørsmål. De vil få den tilliten, selvtilliten som skal til for å kunne være der for kunden. Og det de opplever kunder som blir mer fornøyd, det blir mer penger I kassa, og det blir gjenkjøp. Fordi kunden kommer tilbake, de får en god opplevelse I butikken, og da handler de også mer. Supert!